Velkommen til Matkanalen. Jeg er Benjamin Vikserot, og i dag skal jeg lage fried chicken med vafler og en jalapeno hot sauce. Første gang jeg smakte dette, det var når jeg var på en studietur i New York, og jeg tenkte først at vafler og kylling kan ikke være digg. Så smakte det, og jeg har aldri sett tilbake. Det var sinnssykt digg. Så i dag skal jeg lage min versjon av det. Da skal jeg først begynne å lage kyllingen her. Så skal vi legge dette i en fløte- og melkeblanding. Da har jeg først litt melk. Kjører vi fløte oppi for å få den tyktende litt. Så skal vi ha ett egg. Så skal vi ha kyllingen oppi denne egg- og melkeblandingen. Og så skal denne bare få stå der i minst 10 minutter. Og nå skal vi lage vaffelrøra. Så da begynner vi med kulturmelk, smeltet smør. Bare mikser med det. Et par klipper med sukker. Så må vi ha oppi litt salt. To egg. Og til slutt så har vi oppi vanlig hvetemel. Litt og litt hvetemel, sånn at det ikke blir klumpet. Så vil jeg ha denne vaffelrøra ganske tykk. Og mens denne røra her får svelle litt, så skal vi lage vår jalapeno hot sauce. Da begynner vi å hakke litt løk. Bare snitt med den. Ta med litt olje, en liten kjele. Så begynner vi å svisse av løken. Så skal vi ha ett fedd med hvitløk. Oppi med løken. Og så kommer stjerner i denne sausen, jalapenoen. Tenker jeg skal bruke rundt 7-8 stykker. Og da bare slice i den nå, akkurat som jeg gjorde med løken og hvitløken. Den her, den blir spicy. 2 dl vann. Så skal dette få koke ned litt. Da skal vi lage melblandingen som vi skal dyppe kyllingen etterpå, og de her krydrene ligger. Så skal vi ha oppi et hjemmelagt cajun-krydder. Så bare rører vi det godt sammen, så at alt krydderet kommer inn i melet. Litt ekstra salt i denne blandingen vår. Denne her, den blir temmelig spicy, men det er akkurat som den har. Hiver denne oppi en blender. Og så til slutt skal vi ha oppi litt honning. Og helt til slutt skal vi ha oppi litt eddik for å få litt syre og friskhet. Det vil også hjelpe å balansere Elena sausen. Da skal vi begynne å steke vaffelen vår. Så tar vi litt smør på vaffeljernet. Mens vi steker vaflene, så kan vi begynne på kyllingen vår. Da legger vi bare kyllingen i melblandingen vår. Da hiver vi det opp i frityren på full guffe. Om du ikke har frityr, så kan du gjerne bruke en panna med en god del olje. Og bruke en nøytral olje som rapsolje eller solsikkeolje. For det tåler høy varme, og det setter ikke noe særlig smak. Sjekk med vaflene våre. Se her, vet du. Nydelig. Da kan vi kjenne at de er ganske luftige. Og det er akkurat som vi vil ha dem. Da er den klart, så da skal vi bare plate. Ta med en deilig vaflene våre. Fritert til kyllingen.